vunnet noen baller på det. Så det handler om å være presis. Og så er det en kjempe keeper-dabbe. Oi! Så kunne gjort mer ut av det. Her kommer Molde. Kan det rulle videre. Bra. Så remmer inn, og så er det 2-0. Ai, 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 det er glimrende Molde-spill. Ingen mulighet på. Også et flott løp, og ei knallbra. Nå kan det komme scoring da, og det gjør det. Det kommer ei scoring. Ut av ingenting, egentlig. men et bra løp av...